Stula Kolsøben, sportsleder I Gjøvik FF. Greit med en tre poeng imot avdelingslederen. Eller avdelingsfavoritten. Det smakte fryktelig godt, og jeg synes det var fortjent også. De hadde litt trøkk på slutten, men de skaper forferdelig lite, synes jeg. Og vi har jo mange sjanser til å kunne avgjøre det tidligere, så veldig godt. Noen seier bedre enn andre. Det fortjent seier, eller? Ja, det sikkert ingen som har sagt dem på om de hadde fått et mål heller, men jeg synes vi hadde mange sjanser. De hadde mye banespill, det hadde de, men de slår mye langt, og vi ligger etablert I forsvaret og rødder unna, så... Noen store sjanser utenom den der innlegg I tverleggeren og et skuddblokk her inne, så synes jeg ikke den skaper så mye. Vi har jo veldig mange overganger, vi kunne ha punktert kampen flere ganger, så jeg synes, det ikke ufortjent, det det ikke. Hva med atmosfæren på Gjøvik-stadion I dag? Det var moro. Tenk som vi kunne hatt det sånn hver helg. Eller annen var da, vi må jo spille med bortekamper også dessverre. Men det hadde vært moro, jeg håper folk ser at dette veldig moro, og at vi kunne fått det sånn oftere. Det drømmen min, det derfor jeg driver med at det Også viktig for GFF å få en seier nå etter tap på Porsche og så forferdelig surt tap I cupen mot Grorud. Det kan du si, og vi har fått en tøff inngang I serien innen at vi hadde Porsche, som et undervurdert lag, som jeg tror kommer til å hevde seg godt. Og så Grorud I cupen, som blitt et veldig godt lag, som vi gjør en kjempegod match mot. Og så får vi et veldig bra lynlag på besøk her, og viser at vi å regne med I år også. Det vi virkelig. Det tror jeg gutta tar med seg videre og ser at når vi slår lyn, da kan vi slå hvem som helst. Stian Simstad, du kåret til foreningens pizzagutt I dag. Det betyr at du får da gavekort på pizzagongen. Veldig fortjent for øvrig. Ja. Seriøst? Hvordan ser du kampen sånn, fra midtbanen? Litt uvant å se deg på midtbanen, men hvordan synes du kampen utartet seg? Det bare andre kampene jeg spilte på midtbanen. Jeg synes første gangen så fungerte det greit I tider, og andre gangen så... Om ikke annet så forsvarer vi oss bra I hvert fall. Så vi har noen sjanser på overganger, så vi kunne vært mer hvis jeg hadde hatt litt flaks I dag. Hvor godt smaker det med tre poenger? Bra. Hyggelig godt som alltid. Gjør det? Ja. Skal vi høre med bestemor, eller? Nei. Ja, jo, spør. Bestemor Simestad, Aud, hvordan var det å se barnebarnet ut på I dag? Kjempe. Ja. Helt topp. Ja, og deilig med tre poeng. Kjempe, da. Ja. Hvor mange GFF-kamper har du vært på nå? Nei, dette her vel første I år. I år? Andre. Og tidligere? Og det mange. Ja. Du supporter? Ja, kjempefornøyd. Fordi en Stian ute på her, eller? Nei, hele dagen. Ja, men du virker litt sint når Stian ble taklet og når han får gult kort og sånne ting. Har lov til det. Har det? Ja. Ja, deilig med tre poeng. Flott. Ja, vinner vi serien I år da, eller? Må jeg svare på det nå? Nei, du kan ta det litt senere. Litt senere.